Hvordan er det å være på fjellet sånn da? Det er helt fantastisk. Det er naturen, menneskene, artistene. Beste artistene jeg har hatt hittil. Ja. Vi har stått og danset i flere timer i stekken. Fem timer, to be exact. Hengekøyfestivalen på Gamlestølen for Synfjell ble en våt, men dog suksessfylt festival. Reklamen gikk via Jungeltelegrafen i sosiale medier, men samlet en hel gjeng festglade folk i alle aldre. Hele riggen ble bygd i pakt med naturen, og artistene kom i hopetall. Jo da, det var kvalitet på scenen også. Dette bare en drøm. Det ungdommen som står bak denne hengekøyfestivalen og friluftsfestivalen. Og det i ordets navn så det vi jobber med på Gamlestølen. Vi jobber med naturen, friluft og ønsker folk skal bruke både naturen og friluft som vi har. Vi har store naturområder rundt oss, og dette helt naturlig at vi har et sånt arrangement her. Du, dette veldig bra. Det deilig. Været har vært litt ymse, men ellers så har stemningen vært på topp. Hvorfor har du tatt en tur hit? Jo, fordi at jeg synes det et flott initiativ som er laget på et flott sted. Så det synes jeg man skal støtte opp under nye tiltak. Festivalen en visjon om hvordan vi samler mennesker og natur under prinsippet bærekraftighet, der vi kan ha det gøy i år og i årene fremover. Igjen og igjen ha gode opplevelser som gir alle veldig, veldig høy kvalitet, men likevel til lavt fotavtrykk, eller lite fotavtrykk. Ja, så ideen til Henkefestivalen fikk jeg ifra at meg og en Tord som vi startet sammen, Når vi flyttet til Amerika for å studere videre, så kjøpte vi oss hengekøyer den første dagen, og bodde egentlig i hengekøyer til vi fikk oss en plass å bo. Så da ble vi egentlig introdusert til livet i hengekøyer, og at vi så hvor lett det er, og hvor egentlig veldig behagelig det er å sove ute i forhold til å sove på bakken i et telt. Imponert, fordi det kunne ikke vært mer uheldig med det været som er, og likevel så bare koser man seg. Og man bare tenker, hvis det her har vært sol, så har det vært tidens arrangement, og det tviler jeg ikke på. Ja, det veldig fint. Jeg koser meg masse. Nei, vi har jo vært, i dag var fest på tur oppe i Gamlestølen-området, og så, ja. Ja, vi koser oss masse. Det litt regn, men det går helt fint. Det gjør ingenting. Jeg har jobbet i området her med hytteutvikling og generelt områdeutvikling, så derfor så har min del i dette blitt at jeg og min far har stilt med området. Ellers så har det jo vært at jeg ble spurt av Ole og Tord om jeg hadde lyst til å bli med på
å starte en festival, da. En hengekøyfestival, og det synes jeg hørtes veldig interessant ut med tanke på at det er inn i tiden med festivaler og bærekraftige festivaler som ikke nødvendigvis har de største scenene eller største crowden, men at de har på en måte sin charm, da, lokale charm og forankring i liksom, det naturlige. Skal det være, så skal det være.